Hei, jeg heter Katrine Krisgaard. Jeg er logoped og jobber som fagveileder i Parkinson Nett i Oslo. Jeg kan hjelpe deg med stemme- og uttalevansker, ordletingsvansker, redusert mimikk og vansker knyttet til svelging og sikling. Send inn dine spørsmål til Norges Parkinsonforbund, og så svarer jeg så fort jeg kan på dem.